Nei, vel, lar Oak ta den. Misser. Og da det 3-2 til Frisk. Kasper Haugen Evensen. Det fortsatt tillit her for Mark Oak. Eller bare I verste fall få slått det ned. Går den til icing, så går den til icing. Men da slipper man sånn som dette. Ja, og nå har Gryner mye slitne bein ut på der også, som har vært ute på lenge. Gehepp, og han setter den mot slitne Gryner bein. Drar seg rundt mål og finner rommet Magnus Gehepp. Ja, det herlig gjort av Gehepp som kommer ut fra bak. Målet. Til Gehepp! Har du sett tilbake for en avslutning av Magnus Gehepp? Det jo et veien på hverandre. McIntyre og Bastiansen. Den spises opp av McIntyre. Som forsøker å avslutte, men det blir det ingenting av. Der det 1-0 til hjemmelaget! Magnus Gehepp! Publikum har utvisninger, men det blir det ikke. Bastiansen på linja, så styres det I mål! Det vel Magnus Gehepp. Det det. Styrer inn skuddet fra... Mark Oak. Ordentlig avslutning det der fra Stefan Espeland. Og klarer ikke å holde pucken inne. Og nå gullkantede muligheter for Magnus Gehepp. Og det var han som serverte til 3-2. Og her det han som avgjør matchen I Arendal Arena.